Ok, her er så hvordan du lager en reaksjonsligning i Word. Start med å sette inn en tabell her. Vi tar 5. Så skriver vi først navnet på stopp. En gang til på den. 2 minuser og 1. Større enn tegn. Hvis du lager mellomrom da, så kommer det pil opp, og så går det over til 1. Så er det formula. Hydrogen er jo H. Da skal det være totall nedenfor, lite totall nedenfor, og det finner du her oppe. Sånn. 2. Pluss der. Oksygen er stor O. Her igjen, så så går det over til hva 2 minuser og større enn. Så er det H. 2. Må trykk der igjen, for da skrur du det av der. Senket skrift. Og så en stor H. Og det var det. Så kan man jo sentrere det som er inne her. Og så for at tabellen ikke skal vises. Denne raden kan vi jo slette. Sånn. Når tabellen ikke skal vises, høyreklikk egenskap for tabell. Du ser ikke det her, men så hvis du går på oi ja, hvor vi skal gå her. Kantlinjer og skyggelegging der, altså ingen og OK. OK igjen. Og så er det borte. Så ser du reaksjonsligninga for knallgassrapporten der. Og det var det.